tante rundt omkring og vesla. Neste dag var lillebror veldig spent på om tante rundt omkring skulle komme igjen. Det gjorde hun. Hun kom tidlig om morgenen, før storebror Philip og mor var reist med bussen. Men så snakket hun bare en liten stund med mor og forsvant igjen. Gikk hun da? Sa lillebror. Skal Knerten og jeg være alene i dag? Nei, sa mor. Men du skjønner, hun er fryktelig opptatt. Og i dag skulle hun egentlig vært hos en liten pike og passet på henne. Det er en pike som visstnok ikke har noen mor. Og noen ganger må faren reise til byen, og da er tante rundt omkring hos den piken. Men i dag har hun funnet ut at det går an å passe på dere begge to. Fordi du ligger jo pent her, og den lille piken kan leke ute. Eller komme inn og være nede hos tante rundt omkring. Men du må love at du ikke går ned til dem, lillebror. For det ville jo ikke vært noe hyggelig om du smittet den piken med forkjølelsen din. Nei da, sa lillebror. Jeg skal ikke gå ned. Enda jeg er mye bedre i dag. Kanskje det er en av de pikene som pleier å være utenfor butikken. Og da vil jeg ikke leke med henne. Det er bra hun skal være ute. Ja, jeg vet ikke hvem det er, sa mor. Nå får du være grei gutt da, og ha det godt. Tante rundt omkring kommer snart igjen. Og nøkkel har hun fått med seg, så hun kommer inn. Morna. Så gikk mor og storebror Philip ned til bussen, og Knerten og lillebror satt igjen, akkurat som i går. Tenk om det var en av pikene du vet, sa Knerten. Tenk om det er henne som ville ha på meg strikkejakke. Ja, sa lillebror. Da sier jeg til tante rundt omkring at jeg mye heller vil være her helt alene med deg, enn at hun skal dra hit sånne jenter. Å ja. Sa Knerten. Mye heller. Skal vi leke buss i dag? Vent nå litt, sa lillebror. Nå må vi tenke litt først. Hvis det er en av de pikene som pleier å være utenfor butikken, så må vi stenge døren ordentlig. Ellers går hun sikkert rett inn her og begynner å rote i sakene til Philip og meg. Ja, og så ta meg, sa Knerten. Og da kunne ikke du få tatt meg igjen. For du får jo ikke lov til å gå ut. Nei, sa lillebror. Derfor må vi stenge døren så godt vi kan. Det er ikke noen nøkkel her, men vi kan sette stoler foran døren. Først en stol sånn, og så en oppå der. Da blir det høyt med stoler, sa Knerten. Det blir et stoletårn. Da kan ikke den piken komme inn og ta meg. Det er fint med et sånt tårn, sa lillebror. Det er liksom kirke eller slott. Liksom hele dette værelset er en by. Og så er det mange som er ute og kjører i den byen, sa Knerten. Noen kjører med hest også. Knerten så svært stolt ut da han hadde sagt det, for han var så kry når han fant på noe helt av seg selv. Det er kanskje kongen det, sa lillebror. Han kjører med hest for at alle skal få se ham. Skjønner du? Kan ikke jeg få være kongen da? Sa Knerten. Kong Knerten? Det høres liksom så flott ut. Jo, du skal få lov til det i dag, sa lillebror. Så kan jeg være prinsen, og så kjører vi i en sånn gullvogn. Han spratt opp av sengen og fant en liten hvit trehest oppe i lekekassen sin. Den satte han foran sengen. Han hadde hestetømmer også. Det var et langt rødt bånd. Det festet han rundt halsen på hesten, og så fikk Knerten lov til å holde i den andre enden av båndet. Nå kjører vi en tur i byen, liksom, sa lillebror. Du kjører, og jeg står og vinker og sånn. Knerten var helt stille, for han syntes det var så flott at han var konge. Du må ikke kjøre så fort, sa lillebror. Jeg får nesten ikke vinket, Knerten. Du må si kong Knerten til meg, sa Knerten. «Å ja», sa lillebror. Han smilte fornøyd. «Kong Knerten, har du det bra i dag?» «Å jo», sa kong Knerten. «Jeg hører noe», sa Knerten. «Det er sikkert tante rundt omkring som snakker med den piken.» «Hysj! Vær helt stille. Så skal vi høre hva de sier.»
Ja, nå kan du være ute og leke litt først, du, hørte han tante rundt omkring si. Så skal jeg rope på deg når det blir formiddagsmat. Jeg tenker det godt jeg ikke ute i det vesle spissehuset mitt, sa Knerten. Tenk om jeg hadde vært der helt alene. Ja, tenk om det, sa lillebror. Det godt vi har stengt døren, sa Knerten. Ja, sa lillebror. Jeg tror jeg går bort til vinduet og kikker litt. Ta på deg tøfler, sa Knerten. Du vet du ikke har lov til å gå ut av sengen. Nå er det best du ikke er kongen en liten stund, sa lillebror. Jeg skal gjemme deg under sengen for sikkerhets skyld. Ja, sa Knerten. Lillebror tok på seg tøfler og listet seg bort til vinduet. Har du det bra, lillebror? Ropte tante rundt omkring nede fra kjøkkenet. Ja, svarte lillebror. Han satte en liten skammel forsiktig ned på gulvet foran vinduet og klatret opp. Først så han ingen ute. Men så kom han til å se oppover mot det spisse huset til Knerten. Og der var det en som satt på huk med ryggen til. Hun sitter foran huset ditt, Knerten, sa lillebror. Er det ikke fint at du ikke er der? Nei, men Knerten, du, det er ikke henne. Det er ikke en av de pikene som tok deg den gangen, Knerten. Vet du hvem det er? Nei da, sa Knerten. Det er prinsessen, sa lillebror. Hun på hesten, du vet. Hun som jeg så da jeg mistet deg den gangen. Kom, skal du få se du også. Han for over gulvet og hentet Knerten. De så henne helt tydelig. Nå hadde hun reist seg opp. Hun hadde langt gult hår og rød lue på seg. Nå kikket hun inn i huset til Knerten, og så begynte hun å lage et slags gjerde på begge sider av veien ut fra huset hans. Til slutt bygget hun en port. Å, sa lillebror, det ble vel fint. Nå blir du vel glad, Knerten, for du har fått både gjerde og port. Jeg tror det, sa Knerten. Jo, helt sikkert. Jeg er svært glad. Jeg skulle ønske vi kunne vært ute og leke, sa lillebror. Vi blir nok friske snart, sa Knerten. Ja, men da må jo jeg være med mor til butikken igjen da, sa lillebror. Nå kikket den lille piken opp. Hun så rett opp i vinduet hvor lillebror og Knerten sto, og så nikket hun til dem. Lillebror nikket mange ganger, og så tok han Knerten og holdt ham høyt opp i luften og lot ham bukke ordentlig. Så pekte den vesle piken på det vesle spisse huset, og så pekte hun på Knerten, og da nikket nesten Knerten av seg selv. Så stolt var han, fordi prinsessen hadde skjønt at det var hans hus. Akkurat da dunket det fælt på døren, og de stolene som sto foran den veltet. Og det var bare så vidt ikke tante rundt omkring veltet også, for hun kom balanserende med et brett, og hadde nok ikke ventet at døren var stengt av stoler. Oi, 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 pep hun. Hva er det egentlig dere driver med? Skulle ikke dere vært i sengen, kanskje? Du vet, Knerten er nesten ikke syk, sa lillebror. Og da er det så sørgelig for ham å ligge i sengen hele dagen. Derfor måtte han jo få være med bort til vinduet og se på prinsessen. Prinsessen? Sa tante rundt omkring. Å ja, den vesle jenta jeg har med meg, ja. Hun ser ut som en liten prinsesse, hun. Det er helt sikkert også det. En annen dag skal dere få komme ut og leke med henne, men i dag er det ikke verdt. Hopp opp i sengen, lillebror, så jeg får satt fra meg brettet. Her skal du se, jeg har noe rart til deg også. Jeg fant det i postkassen. Det var kommet kort fra far til lillebror, og tante rundt omkring leste høyt. Kjære lillebror, håper du har det bra og ikke ser flere prinsesser på hester og sånne rare ting. Jeg kommer hjem til lørdag. Hils Knerten og ha det godt. Din far. Han skulle bare vite, sa lillebror og så på Knerten. Å ja, sa Knerten og så fryktelig hemmelighetsfull ut.